Hva er dette for slags melding, da? Hva var det som skjedde? Hvor er bilen min, da? Hva skjedde med den unge damen med horn i panna? Hun som ble jakta på av en superskurk. Laila? Når fikk hun horn, liksom? Ja, bare stikk av, du. Så fort og så langt vekk som du kan, Laila Rossi. Der! Jeg tror hun gjør narr av oss. Hun vil ikke le lenge. Hjelp! Det er en monster som jakter på meg! Du har visst noe i panna. For en pussy melding. Vi har henne! Ikke nå igjen! Nå? Tror du fortsatt du kan slippe unna meg? Kjære? Ma! Fru du Perseng? Jeg var i bakeriet da en tenåring med horn i panna kom løpende inn. Laila! Onichan må være der alt. Vent her. Det eneste du må gjøre er å oppgi Adrian. Da vil alt dette være over. Ingen får angripe kunden i Dupin Chengs bakeri. Og hvor er kona mi? Vent! Laila, går det bra med deg? Kommer du for å rette meg selv om jeg sa så mye fælt til deg? Jeg tok virkelig feil av deg, Lidebæk. Du er den eneste som kan hjelpe meg. Jeg visste at hun ville like deg til slutt. Hva slags melding er dette? Du, kutt ut! Jentene begynte endelig å komme overens! Ladybug! Kona mi tok telefonen, og så poff, så var det plutselig vekk. Og så dukket den skurken der opp, og nå er du her, og... Ikke vær redd. Kona di er i en politibil i god behold. Superskurken sender onde meldinger og bytter plass med de som ser på dem. Og Lailas horn fungerer som en slags mobilmast. Det er derfor skurken alltid finner henne. Nå vet jeg hvordan jeg kan slå henne. Takk for hjelpen. Oho. Si at du gir opp, Adrian. Så du kan slå monsterklørene dine igjen. Glem det! Adrian. Alle jentene slår som han, men ingen slår som meg. Selv om jeg er mye mer karakteristisk og morsom, og i hvert fall bedre kledd enn han. Hvordan våger du å sammenligne deg med Adrian, din hersens katt? Adrian er intet mindre enn perfekt. Han er den eneste som er god nok for meg. Og den eneste jeg noen gang vil elske! Hva er det du gliser av?